Don't go away. Does everybody here know the song? I think so. Most of them would know it, yes. All right, can we play this once again? Sir, just start that a little bit, and I want to hear all the girls sing it and all the boys sing it here too, okay? And I want them to teach me the song, okay? Now, how does it begin? What's the first line? Kan du ikke bare lese? Nei, les de første linjene i refrenget. Humpetitten. Ja. Så lærer du ham det. Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia, mjølk... All right, wait a minute. Humpetitten, humpetatten, humpetutten... Teia. Yeah, humpetitten, humpetatten, humpetitten, teia. Yeah, oh, okay, now everybody with me. We go, and... Humpetitten, humpetatten, humpetitten, teia. Oh, yeah. Humpetitten, humpetatten, humpetitten, teia. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. What? Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. No, that's too long. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. Mjølkeruta kommer. Mjølkeruta kommer. Ifra Stumperud. Fra Stumperud på heia. På heia. På heia. Ja. Humpetitten, humpetatten, humpetitten, teia. Yeah. Mur? That's me. Okay, come with me. Come on, let's play that once again. You start. Come on. And, go ahead. Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. Hold deg I storkarmen lik du med, og dermed så humper Now you repeat that. Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. Hold deg I storkarmen lik du med, og dermed så humper vi opp og ned. Vi humper opp og ned, vi humper opp og ned. Vi humper opp, vi humper ned, vi humper opp, vi humper ned. Veldig så heldig vi var, jeg og du. Vi grov poteter og vi etter mur. Vi passet unger og vi laget mat, og Lenda den passet jo akkurat. Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. Hold deg I solkarmen lek du med, og dermed så humper vi opp og ned. Humper opp og ned, humper opp og ned. Humpetitten, humpetatten, humpetitten, Let me hear. And once again. Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Okay, now we do it very, very slowly. And... Humpetitten, humpetatten, humpetutten, teia. Mjølkeruta kommer ifra skumperud på heia. Hold deg I solkarmen
Okay. All right, that's marvelous. I want a copy of that song. They're going to do some more? No, they will sing for us later on. Okay. Kan dere slappe av litt, dere? De har noen unge... Humpetitten.